etter alt det her skjedde, så rant jo bare inn mailer med alle samarbeidspartnere jeg hadde i flere år, hvor de sa sånn, vi må avlyse samarbeidet med deg. Og plutselig stå med liksom grei inntekt hver måned til å ikke ha noen ting på 3 måneder. Det var tøft.